Nei, det. Ja. Hva da? Ja, skal dere dit? Ja, er det en svei opp? Hold kjeften din! Du ser ut. Ser ut? Dusja. Da kommer jeg nå, Truls. Ja da! Vent litt da! Kom nå da. Faen, stopper jo bare, da! Jeg må i hvert fall pisse nå, i hvert fall. Hæ? Ja. Denne, her, denne hullen renner faen meg tvers igjennom meg. Det kommer nå, da. Ja, det blir ikke jeg. Den er det. Det er jo så... Bart her, at det er jo... Går ikke an. Ah! Thank you.
litt rød, altså. Tror du det farlig? Ja. Ja, men tror du det farlig? Ja. Ja, men ikke kødd da. Tror du det farlig? Det vondt. Ja. Det nok det da. Hei, Ivar. Ivar! Ja? Jeg må drite. Ja, det har jo store muligheter her, da. Har du dasspapir, da? Ikke på meg nå. Du må ikke finne på å gå ned der! Ja, det er ikke så... Du må ikke finne på å gå ned der! Hvorfor ikke det? Nei, for ned der så er det... Du må ikke finne på å gå ned der, fordi at ned der er den... Den rusten går opp der, der! Nei, men... Jeg sa da nå at den rusten går opp ned der, så jeg sa at vi skulle ha, så var det der, men det er så var det!